Hei, i dag skal jeg vise hvor du kommer i gang med å opprette en Google-konto, en Gmail-konto, som en kan bruke til mye. Jeg anbefaler at en starter Google Chrome. Og hvis en går opp og trykker logg på, så kommer opp et nytt bilde, og så kan en opprette en Google-konto. Da må en skrive inn litt i den. Her kan en velge hva enten en skriver et synonym, eller, men det ser jeg ofte hvis en bruker punktum så går det, men da kan det være kjedelig hvis det er lange. Da må en lage et passord på minst 8 tegn, og et passord sikkert. Jeg anbefaler å bruke litt store og små bokstaver. Da prøver vi neste trinn. Og da har jeg fått komme i gang. Og da er det å logge seg på Chrome. Logg på.